Ulla og Bendik bygger by var en bok jeg tegnet og skrev fordi jeg var så irritert over hvordan byen min var på vei til å bli. Hva er greia med å lage masse grå og firkantede bygg, og liksom pynte de med noen stusselige blomsterkasser etterpå? Kan vi ikke heller bygge byer som er supergrønne, med planter og trær hele veien, sånn at de blir fine for de som bor her, og for miljøet? For folk flytter til byene i ett sett for tiden, og snart er det ikke mer plass. Byene tyter ut. Menneskene blir dårlige av all eksos, utslipp og støy som følger med alt dette. Vi har nå kommet til et punkt hvor vi rett og slett må tenke smartere. Og vi må tenke smartere sammen. Og vi må lage smartere byer som tar vare på folkene nå og i fremtiden. Og siden det er dere barna som skal ta over byene, kanskje dere skal få slippe mer til i planen. For hadde det ikke vært gøy hvis barn kunne bestemme hvordan byen skulle se ut? Sånn som i boken min. Jeg har en idé, sier Ulla. Vi lager byen på nytt. Det går ikke, sier Bendik. Hvorfor ikke, spør Ulla. Vi er unger. Unger lager ikke byer. De voksne lager byer. Men det er ikke Ulla enig i, heldigvis. Husene skal være i helt forskjellige høyder og fasonger. Og de skal ikke bare være grå. Og så skal vi ha mange hemmelige rom og fantastiske plasser om fotbena. Skriver du ned, Bendik, spør Ulla. Ulla er opptatt av at byen skal være grønn og frodig og trivelig. Samtidig spennende og mystisk. Gøy sted å være. Bendik sier at byen ikke må bli for spennende og mystisk. Da blir det for utrivelig for folk som ikke er helt like Ulla å bo der. Han passer på at det skal være muligheter for alle typer mennesker å bo og ferdes i byen. Og at byen skal ha det bra med seg selv. Som du kanskje har skjønt, er Ulla og Bendik svært ulike som personer. Men det er nettopp det som gjør dem til et superteam når det kommer til det å bygge by. For når man bygger en by som skal ta vare på alle, så må ulike mennesker lære seg å snakke og tenke sammen.